Hallo og velkommen til en ny video. Jeg føler når jeg gjør sånne her type humorvideoer, så føler jeg at det er så mye bedre enn jeg står. Men denne gangen så måtte jeg bare sitte og faren min klipper plenen utenfor. Og jeg må filme nå. Dårlig kombo. Quitsa. Det så ut som at dere elsket den forrige videoen jeg gjorde om, hva var det? Det verste med å være jente. Jeg kan gå og sjekke hvor mange views den har nå, fordi jeg lærer opp views, you know. Nå har hun sett 87.000 ganger. And that's freaking a lot of people. Så jeg tenkte, la oss gjøre en til. Ikke samme greie, men en sånn her video. Så i dag så har jeg tenkt å gjøre typiske jenteting, eller typiske jenter. Ting jenter er flinke til. Og som vanlig så må jeg først bare si at jeg må si at det her er ikke bare rettet mot jenter. Jeg kan hende at det er mange gutter som gjør det. Jeg vet at det er veldig mange gutter som sminker seg og er litt mer, hva skal jeg si, heter det metro? Ja, og trans og sånne ting, det er ikke ment for sånn, men her er liksom den, hva man tenker på jenter, eller ting, altså spesielt jenter er veldig sånn flinke på, som kjennetegner jenter. Altså, jeg vet ikke, jeg bare prøver å være morsom, ok? Så jeg tenker vi bare starter med denne videoen, for den kan bli litt lang. Den første tingen jenter er veldig flinke til, eller som er veldig typisk jenter å gjøre, det er at når jenter ikke har på seg sminke, så da vet alle verden det. Og det er ikke alle som gjør det her, men det her er bare sånn her jeg tenker på, ikke sant? Og jeg har spurt noen gutter, og de synes også det her er veldig sånn. Men når en jente ikke har på seg sminke, så er det veldig viktig å fortelle alle at man ikke har på seg sminke. Jeg har ikke på sminke, altså. Jeg har ikke på sminke, men ok. I dag har jeg ikke på noe sminke. Se faktisk ganske bra ut. Ok, først vi skal ta noen bilder, ok. Hashtag no makeup. Det beste med søndager er at du kan gå uten sminke. Det beste med søndager er å gå uten sminke. Hashtag no makeup, hashtag naturlig, hashtag prøver å være no makeup. Hvertfall, men det er veldig viktig å få frem det der, at man ikke må ha på seg sminke hele tiden. Og da er det hashtag no makeup. Når en jente er sur og hun har mensen, så er det ekstremt viktig at hun sier hun har mensen, og ingen prøver seg da. Alle må passe seg, og alle må flytte seg fra hennes territorium. Fordi når en jente har mensen, og fyttegrisen, da har hun mensen, da synes alle synd på hun, og da skal alle holde seg unna hun. For det er sånn her, hvis folk sier sånn, herregud, hvor sur du er, eller herregud, kan du slutte nå? Jeg har mensen! Hvorfor er du så sur da? Jeg har mensen, da er jeg sur, og da må du finne deg i at jeg har mensen, og da kan ikke du si et ord til meg, for jeg kommer til å ta og putte deg ned i bøtt og slå deg hvis du sier noe mer til meg nå. Jeg bare spurte, ok. Jeg gjør det i hvert fall, og jeg vet veldig mange andre gjør det, for jeg har sett det på film, ja. Alt på film er ekte, må det. Jenter er veldig kjent for å ta masse bilder av seg selv, og generelt masse bilder overalt. Maten, PC-en sin, sminka sin, håret sitt, beina sine, skoene sine, alt sånt. Og ja, jeg er sånn. Jeg er en av dem. Ingen av bildene ble bra. Å, herregud, se så fint. Jeg må ta bildet av det her. Å, herregud, jeg må ta bildet av det. Innspo. Jeg må ta bildet av det. Nei, men det er veldig sånn der at man vil ta bilder av alt for å få en bra feed på Instagram, ikke sant? Men jeg er veldig sånn her selv, og jeg synes det er kjempegøy at, for det er jo, hva var det da? Nei, nå glemte jeg det. Ok. Når en jente er lei seg. Dette kommer helt an på jenta da. Dette kommer helt an på om du er en oppmerksomhetssyk jente, eller en som vil. Hva skal jeg si? Du trenger ikke være oppmerksomhetssyk, men du kan være åpen med følgerne dine, og være... Ja, føle at du kan få støtte fra følgerne dine, og at det ikke er sånn der... Ja, jeg vet ikke. Men jenter er veldig sånn her. Hvis man er lei seg, man har en ræva dag, så skal man legge ut deppebilder. Og da er det sånn bilder man finner på We Heart It, sånn... The darkness, the soul... My heart will go on... Tomorrow. Jenter er veldig sånn at de skal få frem at man er lei seg for enten å få oppmerksomhet, eller for å få trøst, eller... Ja, bare for å vise folk at nå har man det ikke bra, da. Jeg vet ikke hvorfor jenter er sånn, men... Alt er så dritt. Jeg hater alt. Hele denne dagen har vært skikkelig dritt. Skjønner ikke hvorfor det alltid må skje med meg. Bare legge ut alle bildene jeg har på... Telefonen min, noen deppebilder på Instagram og spamme alle sånne til de sikkert bryr seg om meg, eller blir skikkelig litt her, men det bryr meg ikke om. Ser ut som jeg griner her. Verste dagen noen gang. Hater livet. Så
Skulle ønske jeg bodde et annet sted. Kanskje dere aldri ser meg igjen. Ja, jeg er drittlei av å se de deppebildene på Instagram. Dette vet jeg at mange har sagt før, og det er en ting jenter er så ekstremt flinke på, og det er å ta bilder når man trener. Man vil jo vise det fram, altså, ja, hvis jeg treffer folk nå, de blir fornærmet på meg, vær så god, men jeg trener selv, og jeg legger ut bilder selv for at folk skal se at jeg trener, eller for å være stolt av at jeg har trent. Selvfølgelig er det for det, det er ikke for min egen del at jeg vil sitte og se på et bilde jeg har lagt ut, jeg kan ha det på kameraet min, og ikke legge det ut. Man legger ut bilder for en grunn, ikke sant? Ja, altså, det er jo akkurat sånn. Jenter vil ha bekreftelse på at man har gjort noe riktig, eller vil vise at man har gjort noe riktig, eller bare være stolt og vise at man har trent. Jeg synes at man kan få legge ut bilder akkurat på at man vil. Utenom rumpa og trusa di og sånn. Ja, jeg synes ikke det er så fort. Sånn, nakenbilder og sånn. Det kan man for seg. Men ja, altså, det er jo ikke bare jenter som gjør det da. Jeg vet mange gutter som legger ut treningsbilder hele tiden. Men jeg får skikkelig motivasjon av folk som legger ut treningsbilder, som treningsbruker og sånn. Jeg blir sånn... Jenter spesielt er dritflinke på å snakke dritt om andre jenter, eller generelt gutter også, og dele følelsene sine, liksom. Oh my gosh! Sitter du med en jente som er glad i å dele følelsene sine, og det nettopp har skjedd noe traumatisk i livet hennes? Hent popcorn, hent briller, hent alt, briller, cola, bare sitt og hør på, for dette kommer til å ta hele natta igjen på meg. Så ja, greia nå da, det er det at, altså jeg synes Lisa er så sykt irriterende, og liksom hun går liksom med de styggeste buksene jeg vet om. Ja, ikke sant, og ja, og så har du sykt stygt hår. Ja, ikke sant, det ser jo helt forferdelig ut. Herregud, jeg vet det er sykt her. Og liksom, hun bare prøver seg på han der Sebastian hele tiden, og hun vet jeg har følelsen for Sebastian. Ja, hun prøvde seg på kjæresten min nå, det er liksom, åh. Jeg har ikke hatt en ende nå, og hun prøver seg alt jeg har på dag, jeg synes ikke det er for fremdelen, men jeg er så skikkelig dårlig gjort. Jenter fikk den dårlige egenskapen her. Nei, men jenter er kjent for det da. En ting som jeg gjør, og mange tusen milliarder andre jenter gjør, er å gå på do sammen. Like, who doesn't go to the bathroom with another girl? Like, oh my gosh, who, huh? Hver skal jeg være med på do, jeg må skikkelig tisse, jeg vil ikke gå alene, liksom. Ja, ja, selvfølgelig. Vi går og søver masse bilder utom. Takk. Det er så sykt, altså, dere er på fest, dere er på en bursdag, dere er ute hos noen andre, dere er hjemme. Her vil du være med på do, kan noen være med å tisse? Jeg må skikkelig på do, kan noen være med? Du, må du på do? Sånn, hele tiden. Jeg vet ikke hvorfor jeg spesielt er så glad i å gå på do med andre jenter. Det er en deilig følelse til å ha noen på besøk på do. Vi jenter er så rare. Vi er en rar rase, det må jeg få lov til å si. Nei, jeg vet ikke, det bare er sånn jentenatur. Når jenter legger ut kjærlighetsbilder, eller ser på kjærlighetsbilder, eller kjærlighetsfilmer, jenter er dritflinke på å vise at nå er jeg kjærlighetssyk, nå vil jeg ha meg en kjæreste, og nå vil jeg kose med pasta. Da legger jeg et bilde fra We Heart It av et kjærestepar som koser eller gjør noen goals, og så legger jeg ut. Åh, jeg vil ha dette her nå. Mamma, jeg ønsker meg dette til jul. Noen som vil komme og se på Netflix. Slipp av. Hvem er det du hinter til? Kan du ikke bare sende bildet til crushet ditt? Nei, men jeg har gjort det selv. Det er som regel hvis du har et crush da, og han følger deg, og du vil bare gi litt hint om at du kommer over her da. Netflix. Du og meg. Popcorn. Jeg, som mange andre jenter, klemmer venninne mine, kysser dem på kinnet hele tiden. Uansett om vi skal til bytte klasserom, uansett om vi bare skal se hverandre, eller være borte fra hverandre en time, eller sånn. Hele tiden. Og jeg synes det er kjempekoselig da. Men det kan jo bli litt mye noen ganger. Og for eksempel pappa og mamma skjønner jo ingenting. Ok, dere klemmer og kysser mer enn hva jeg gjør med kona mi. Den siste tingen jeg har nå, som jeg har skrevet opp, er at jenter bruker så sykt langt på do, eller på badet. Lang tid på badet generelt for å fikse seg. Og det er liksom, det er kjent for jenter. Jenter kan som sagt være kjempekjappe og kjempetreige. Og det som ender egentlig med når jeg gjør meg klar, er at det tar kanskje et kvarter å sminke meg. Og så tar det en time på å gjøre seg klar egentlig, fordi resten så står jeg og danser etter musikk, lipsynger og poser meg, ikke sant? Og bare tuller rundt. We'll be right back.
Så jeg vil ikke si at jenter bruker så lang tid på å gjøre seg klar, men på å bade generelt. Ja. Men jeg håper dere likte denne videoen. Hvis dere likte den, så gi en tommel opp som vanlig, fordi jeg liker likes, og likes gjør meg bra. Kødda. Men jeg håper selvfølgelig at dere likte videoen, og hvis dere likte den, så... Faen, hvorfor sa jeg det samme igjen? Hope you have a great day. Goodbye. Det var en smekket tryne. Sjakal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